I bet you thought you'd seen the last of me. Hei bitches, og velkommen tilbake til en ny video. Jeg skal ikke starte sånn, fordi at jeg har hørt på Jodel at det uoriginalt. Så jeg skal bare begynne å si, hei bitches, vi skal på Harry-tur. Nå later jeg som at jeg en av de Oslo-jentene som sånn, Harry-tur, vi så gærne. Men egentlig, jeg jo fra Halden. Det jo cirka 10 minutter å kjøre fra huset mitt i Halden til Nordby. Så var det nesten every fucking day. Og vi skal ha med vår kjære Martine i dag. Og i tillegg så tror jeg Therese skal være med også. Så det blir kjempegøy og kjempebra, og jeg klar. Og den jakka her, skal jeg si det, at den må jeg, jeg nødt til å brenne. Fordi jeg dro med Camilla til Storo i går. Og vi gikk av trappa. Første som møtte meg var en middelaldrig tante. Så det så ut som henne hadde vært på tur for å kjøpe mat i bisje eller noe sånt nå. Med den jakka her. Og så gikk vi på Big Book, der var det to jenter med den jakka. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really. Jeg tror alle har den jakka her nå. Men det sånn det blir. Mote mote. Noen syns de samme tingene fint, og noen syns at ting som du ikke syns fint, fint. Og det må vi også respektere. Og nå sola ute, som betyr at vi må ta på oss mine favoritt shades. Nå kommer naboen ved siden av meg, kan jeg si. Jeg tør ikke å se på en låt som at jeg ikke ser den. Åh, så kleint! Woo! Soulja Boy in this old whop me, watch it cranky glow. Da kjører vi og henter Martine. Hun på Aker Brygge. Yay! Vi skal overraske Therese på jobb. Vi skal overraske henne. Det akkurat det jeg sa. Jeg vet ikke. Jeg tror det nok. Om du legger inn først, så blir det ikke sånn nere. You look good! Wow! Those pants! Lefsekos. Lefsekos? Hei dere! Nå vi i bilen, og vi venter på Therese som straks ferdig på jobb. Og så skal vi videre til Sverige. Vi skal til Umeå. Vi skal til hva? Umeå. Umeå? Er ikke det et sted i Sverige? Umeå. Skal vi til dit? Vi skal til Umeå. Okay. Vi skal på Nordby-senteret. Ikke prank. Prank av dere, skjult kamera. Der. Skal du shoppe? Nei. Nei. Jeg skal kjøpe meg mat. Jeg skal kjøpe meg Capri Sonne, jeg skal kjøpe meg cola, godteri. Husker du hva som skjedde sist du kjøpte deg masse Capri Sonne? Fikk du kjempevondt i hodet? Jo, men jeg klarer ikke å stoppe. Jeg har blitt sånn Capri Sonne-holiker. Capri Sonne-holiker. Og jeg har fortalt Martine om at min Instagram har blitt hacket! I am wiggless. Jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Jeg blir veldig lei meg. Og så dere som hacker meg, vet du hva? Dere hacker feil fuckings person, fordi jeg har faktisk et team som er på saken. Og som skal anmelde dere til politi. Det litt dumt at jeg må tisse nå. Jeg tiss på deg, det gjør for meg. Ja, du greier å holde deg. Helt til Nordby? Ja. Jeg kan stoppe på en bensinstasjon. Nordby next! We have arrived and we are ready to fucking eat. Jeg og Therese dritsultne. Ja. Og her det fortsatt juledekoren. Og Christmas. Herregud. Meld ankomsten vår da. Det veldig rett å se på hudet. Du vet, det en måned. Yes, I'm ready to say you're fine. You're not really fine. Litt i hudet her. Det på grunn av jeg stort. Det tjukk i begge to. Yes, I'm ready to say it. Les opp din først da. Nå kommer vi å få en kave fra noen som bryr seg. Du har et vakkert leende. Le oftere. Herregud. Og så ler du. Jeg fikk It's never too late for good things to happen. Snart så skjer det. Oi, den var svær. Ja, men jeg likte ikke den best. Jeg tok feil. Ja, men den var egentlig fin. De her. Oi. Hadde ikke du sånn før? Den vil jeg ha. Den har satt seg fast. Hva ser du neglene med nå? Se på oss som kjøpte oss like matchende ringer. Wow. Skal vi ikke på Rusta? Ja, men planen var jo nå at vi skulle ta de andre butikkene først, fordi at jeg skal kjøpe så tunge ting. Vi går rundt med handlevogn. Det er bra at vi tok en handlevogn, ellers så hadde vi
Nå har vi alle kjøpt dynetrekk og putetrekk. Jeg har kjøpt pledd som heter Fia, som er det som mamma kaller meg. Så jeg har kjøpt rosa dynetrekk. Jeg har kjøpt grå. Åh, den der kommer du aldri til å komme på. Åh, herregud, det her var sykt digg. Det så ikke noe digg ut. Jo, den var digg. Oi! Jeg trodde ikke den var, jeg trodde den var sånn par. Hvis du ikke har et bilde av ringen, så er det fint bakgrunn her. Hvis du kjøper disse bare på grunn av at det er rosa, kan jeg vaske in style. Vet du hva? Det er faktisk smart. Hvor mye koster det? 70 kroner. Og jeg som er så glad i å vaske. Inger 10 putetrekk, ok? Så må du ikke glemme den. Au! Det er sånn at det er hun med flest koser som absolutt ikke skal ha noe på rusta, så hun skal kjøre rundt. Du skal få meg til å tro at det er jeg som skal dra den der, når jeg sa at vi måtte ta det til sist. Hvor mye koster deres ting? 475. What? Mitt koster 400. Nei, 399. Hvor mye koster deres for dere? 810. Hva var det du kjøpte? Herregud, det var dritfin farge egentlig. Den er så kul! Aldri i... Vi skal ikke... Vi skal ikke ta hull i øret. Det skjer ikke. Det er min største skrekk, det er... Jeg bare ser som en snøball, bare plopp, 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 plopp. Herregud, det er... Den snømann-dansen. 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 Martina har tatt oss med inn i apoteket fordi at hun skal vise oss noe. Så jeg tror hun skulle vise meg gnagsårplaster. Sykt bra. Er det det? Det gir masse effekt og gjør foten din lik og flyvende. Blir den sånn som den da? Lover du? Du får enda lenger ned litt. Kan jeg bare si at han som var på apoteket var dødskeen på deg? Jeg merket ikke det med Martine. Nei, han var 60 år. Han drepte jo i deg og meg. Han sa, du er kjempevakker. Han sa ikke om neglene. Ja, men still, han sa ikke noe om neglene på henne. Jo, han sa noe om mine betalte. Ok, da var det bare mine som han ikke sa noe om da. Det er greit. Jeg får lov av uansett, så det spiller ikke noen rolle. Jeg sa det er sånn 60-årig som Cornelia dropper i rommet på hytteturer. Alle andre går i flysbukser. Jeg kommer til å høre det der helt til den dagen jeg dør. Nå har vi vært på Rituals og kjøpt litt duft. Så nå kommer det til å være nesten som en ny leilighet. Da må jeg først vaske dynetrekket, har jeg fått høre. Skal jeg ta det på dynen, så skal jeg ta duftpinnene. Og så kommer det til å lukte godt og se fint ut. Jeg gleder meg. Nå er de så morsomme og gjemmer seg, og tror at jeg ikke så at de dro og gjemte seg. Og de er jo rett her. Nei, nå er de gjemme seg. Jeg har fortalt at jeg ikke er så glad i å være i butikk alene. Jeg visste det, jeg hørte dere. Altså, få se en gang til da. Jeg vil bare si at den her skal få plass inn i min bil, som det ikke er plass til noen ting baki. Og så i tillegg så er det Mini Cooper. Men sånn er det, nå har de fotoshoot baki der. Nå er vi endelig ferdig med denne turen. Kan vi bli det sammen? Ja. Sånn er det. Hva gjør du? Herregud. Og så må vi posere til thumbnailen. You can fucking do it. You're a strong woman. Jeg tror to kaprisonner. Hvis vi prøver å få plass til det her. Mhm. Vi får plass til det her. Ja, ja. Liker innstillingen. Det er bra. Det er, vi tenker fremover. Vi tenker løsninger i stedet for problemer. Her ser vi Martine og Therese i action. De hjelper til. De er jenter, de er kvinner, og de kan alt. Og de har kjøpt kaprisonne. Masse. Men jeg vet ikke om den går igjen. Det tror jeg ikke. Den der tviler jeg på. Sånn, prøv nå. Ok. Sånn. Og nå har vi... Det ser ikke ut som vi har rørt vogna en gang. We fucking did it! Altså, jeg sitter med knærne under halka nesten. Så nå skal vi en tur til Holden. For å møte min mor og min far, for jeg sovner jo dem, vet du. Ja. Og skal vi... Ja, ja, ja! Du kan ikke ha dem her da, vet du, ditt høl. Altså, jeg dør over at jeg har kjøpt meg en ny telefon i dag. Jeg glemmer ikke å teste den. Ingen bryr seg om den jævla mobilen din, Martine.
Jeg savner Instagram min. Det er det eneste jeg bryr meg om i hele verden. Oi, yes. Jeg liker ikke softies. Det føles som bare så... Masse sjokolade. Nei, masse boy. Og så venter du til den litt smeltet. Så blir det på en måte som en softies. Ok, kan du forklare i hvilken verden det blir til en softies? Softies? Jeg liker den ikke når den er helt stiv heller. Jeg liker den når den er litt mykere. Som jeg skulle sagt det selv.